Vi skal starte med en av forskerne som tilknyttet Sensis. Det Pernille Seljom. Hun forsker ved IFE, Institutt for energiteknikk på Kjeller. Og de siste årene så har Pernille jobbet med å analysere det norske energisystemet i sin helhet. For å finne svar på spørsmål som hvordan vil krav om lavutslipp påvirke energisystemet vårt generelt og industri- og transportsektorene spesielt? Hva driverne for den fremtidige elektrisitetsbruken? Og hvordan kommer energisystemet vårt til å se ut i 2050? Jeg spent på hva svar hun har til oss i dag. Ta godt imot Pernille Seljom. Takk for introduksjonen. Jeg begynner å fortelle litt hva et energisystem er. Et energisystem dekker produksjon, distribusjon og anvendelse av energi. Og det dekker alle typer energiressurser og alle typer energibærere. Så det vil si at energisystemet fanger opp samspillet og konkurransen mellom ulike teknologier og mellom ulike energibærere i et systemperspektiv. Og vår forskning i Sensis og på IFE viser at i et lavutslippssamfunn så vil det gi et mer integrert energisystem. Det vil si at nå blir det mer viktig å se på rollen av deler av energisystemet som transportsektoren eller byggsektoren, og hvordan det skal utformes for å best passe inn med resten av energisystemet. Og i tillegg, for å møte fremtidens utfordringer, så er det ikke nok å se på energisystemet alene. Fordi energisystemet i stor grad drevet av økonomisk utvikling og adferd. Og utformingen av energisystemet påvirker naturinngrep og luftutslipp. Denne figuren viser CO2-utslipp i Norge fra 1990 til 2017, fordelt på olje og gass, industri, transport og annet. Og her annet energiproduksjon, jordbruk og bygg. Så basert på denne figuren så ser vi at vind og sol i Norge i seg selv ikke nødvendigvis reduserer norske utslipp. Men hvis vi vil nå et lavutslippssamfunn da, med betraktelig mindre CO2-utslipp, så kan det være at vi ser for oss en utfasing av olje- og gassvirksomheten, men ikke en utfasing av industri- og transportsektoren. Så for å nå denne verden i 2050, så vil det kreve drastiske endringer i transport og industri. Nå skal jeg vise noen analyseresultater fra vår IFEs energisystemmodell av Norge på hvordan et lavutslippssamfunn kan endre sammensetningen til energisystemet. Her antar vi at CO2-utslippene går ned til ca. 7 millioner tonn, hvor mesteparten resterende i industrien. Det vi ser da at brenselsammensetningen eller energibærerne i de ulike sluttbrukssektorene, industri, transport og bygg, vil endres med lavutslipp. For eksempel så ser vi at transportsektoren, som i dag dominert av fossilt, vil i et lavutslippssamfunn i fremtiden bruke både biomasse, elektrisitet og hydrogen. Men med denne endringen i brenselsammenheng så vil det også endre vårt kraftbehov og vårt kraftproduksjon i Norge. Så i dette tilfellet så vil kraftproduksjonen vår øke fra 135 TWh til 185 TWh i 2050 med mer vann, vind og bygningsintegrert PV. Disse resultatene er selvfølgelig basert på et gitt sett av forutsetninger og kan se annerledes ut hvis vi baserer oss på andre forutsetninger. Um,
Så I et lavutslippssamfunn så kan det være naturlig å tenke at mer kraftintensiv industri kan erstatte verdiskapningen til olje og gass. Og for oss som jobber med energisystemanalyse så det viktig, for vi ønsker å vite hva som blir fremtidlig kraftbehov fremover. Denne figuren viser bruttoprodukt, del på kategori, hvor det grå her olje og gass, og det bitte lille gule bruttoproduktet fra kraftintensiv industri. Det ser annerledes ut hvis jeg ser på elforbruket for disse kategoriene. Og da ser vi at elforbruket til kraftintensiv industri betydelig større enn elforbruket til olje og gass. Så det vil si at kraftintensiteten, eller kilowattime per 1000 kroner for kraftintensiv industri, mye høyere enn olje og gass. Så hva vil da skje da hvis vi vil erstatte veksten i verdiskapningen skal dekkes av kraftintensiv industri. Hvis vi baserer oss på perspektivmeldingen med 0,8% årlig vekst per innbygger per år, så vil kraftintensiv industri måtte forbruke nesten 3000 TWh. En litt mer moderat versjon hvis kraftintensiv industri skal erstatte dagens olje- og gassverdiskapning. Og da vil det kreve en sånn rundt 500 TWh. Dette ikke et realistisk tal, men det illustrerer at kraftintensiv industri ikke kan erstatte olje og gass alene. I tillegg så ser vi at for oss som jobber med energisystemer, så det viktig å koble våre analyser mot økonomiske analyser, sånn at vi ser energisystemet og økonomisk utvikling i sammenheng. Så for å fort vise hva 500 TWh egentlig her har vi dagens aluminiumsverk og dagens vindkraftverk. Men hvis 500 TWh skal konsumeres i aluminium og produseres ved vind, så vil det gi 150 nye effektive aluminiumsverk og 700 vindkraftverk, à la Raggovidda. En annen ting som viktig å få med seg mot lavutslippssamfunnet at biomasse begrenset og har flere bruksområder. I dag dagens avvirkning av norsk skog rundt 22 TWh, og halvparten går til industriprodukter, og halvparten går til varme. Det går også noe til eksport og noe til trekull. Så hvis i fremtiden at vi har en høyere avvirkning på 50 TWh, så kan jo noe brukes til biodrivstoff, kanskje. Men hvor mye kan egentlig av transportsektoren kan dekkes av biodrivstoff? Så hvis vi antar at alle 50 TWh går til biodrivstoffproduksjon, og det en virkningsgrad på 50%, så har vi 25 TWh drivstoff i transportsektoren. Men i dag så brenselsforbruket i transportsektoren 52 TWh, så det ikke tilstrekkelig for å nå fremtidens transportbehov, som antageligvis være høyere enn 52 TWh. Selvfølgelig så det andre ting rundt biomasse. Vi kan importere, vi kan finne andre typer bioressurser som alger, men det mer usikkerhet rundt disse punktene. Så hvordan vi skal bruke biomassen vår blir et sentralt poeng i fremtidens lavutslippssamfunn. Så for å avslutte, så i dag består energiforbruket vårt av halvparten elektrisitet. Men vi ser for oss at i fremtiden så vil andel elektrisitet av energiforbruket øke. Det flere drivere eller faktorer som vil påvirke hvor stor denne andelen vil bli.
Og det for eksempel aktivitet, teknologiutvikling, tilgjengelige ressurser og vår adferd. Det de fleste enige i er at med mer vind og sol og elektrifisering generelt, så vil vi få et høyere krav til fleksible løsninger for å sørge for at etterspørselen vår blir møtt til hver tid. Og med fleksible løsninger så inngår det fleksibelt sluttbruk, energilagring, både innenfor batterier og hydrogen, og krafthandel. Så alle disse elementene vil bli sentrale i fremtidens energisystem.